Velkommen. Vi skal se litt nærmere på enhetssirkelen, og vi skal innføre begrepene kvadranter og omløp. Vi husker kanskje at enhetssirkelen er en sirkel med radius 1, slik. Og den er plassert slik at sentrum av sirkelen sammenfaller med origo i et koordinatsystem på denne måten her. Og det betyr at aksene i dette koordinatsystemet, de vil dele inn enhetssirkelen i fire sektorer. Og de gir vi følgende navn. Den sektoren som er den delen av sirkelen hvor både x- og y-aksen er positiv, kaller vi da for første kvadrant. Og så beveger vi oss mot klokka. Da vil da neste sektor delt inn av aksene være andre kvadrant, tredje kvadrant og fjerde kvadrant på den måten her sånn. Så vi også at vi kunne strekke en linje fra origo og så ut til et punkt P på denne ene sirkelen. Og da kalte vi vinkelen V, var altså vinkelen mellom den positive delen av x-aksen og punktet P. Og den vinkelen her sånn, den vil ligge da i første kvadrant. Men hva vil nå skje hvis vi lager oss en annen vinkel? Og den vinkelen, den begynner på den positive delen av x-aksen, så beveger den seg rundt, ut av første kvadrant, inn i andre kvadrant, tredje kvadrant, fjerde kvadrant, og enda et stykke videre, slik at den havner på samme sted som punktet P, men den har da gått en runde ekstra. Og det betyr jo at denne vinkelen U her sånn, den har da gått en hel runde, altså 360 grader, pluss vinkelen V. Og da sier vi at den har gått inn i sitt andre omløp. Så når man går da de første 360 gradene rundt, da er man i første omløp, og så begynner man da på sitt andre omløp, og så jo flere ganger man går 360 grader rundt, så får man da flere og flere omløp. Og dette kan vi da skrive på følgende måte, at hvis jeg har en vinkel U, så vil den være det samme som en vinkel V plussa på et visst antall omløp, et heltall N ganget med 360 grader. Så i det tilfellet vi har sett på her nå, så ser vi at vinkelen U er det samme som vinkelen V pluss da 1 ganget med 360 grader, fordi den har gått et omløp ekstra. Og her vil på en måte disse være like da.